sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi har vært på Fretex. Vi kjørte innom Fretex når vi hadde vært ute og handlet i dag, og fant et par ting som vi hadde lyst til å vise dere. Ja. Fordi, altså... Det er Fretex. Ja, og vi har aldri gått innom Fretex uten å finne noe, tror jeg. Nei. Det tror jeg ikke har skjedd. Vi kan begynne med den største tingen som jeg fant med, som jeg... Altså, det er det som er kult med Fretex, er jo den der de gangene du går inn der, og så finner du sånne ting som du ikke har visst at du kanskje ønsket deg eller trengt, eller whatever det er. Men du blir sånn, åh, se på den tingen her, og så bare før du vet ordet av det, så har du den tingen der. Jeg fant et speil til 65 kroner. Jeg skal prøve å gjøre om litt på rommet mitt nå ganske snart. Jeg håper at jeg skal få satt i gang i dag eller i morgen, siden nå har jeg fri. Og fant det her, og jeg har ikke speil på pulten min, som da er sånn pult slash sminkebord slash jobbebord. Så jeg fant det her. Så her ser dere kamera alt mulig her. Men det er da et sånt... Det er kjempetungt. Og så har det en sånn liten sånn trefot her nede da, for å kalle det det. Og det kommer til å bli så fint å bare stå og ha stående foran på pulten min, sånn at jeg har et stort, fint speil å bruke. Og til 65 kroner, det er jo ingenting. Det er fra IKEA, og er fra Bruvik-serien. Love it! Jeg fikk meg et skjørt til 10 kroner. Det er i størrelse L, men det tror jeg ikke gjør noe om det sitter litt løst, så gjør ikke det noe. Da kan jeg eventuelt bare putte skjorta opp igjen og sånt. Men jeg synes det var veldig fint, og til 10 kroner så synes jeg liksom ikke det gjør noe. Så fant jeg meg enda en ting til, som jeg tenkte da til rommet mitt. Det var den vasen her. Det er vel en vase, det er tulipaner på, så jeg regner meg til å vase. Jeg tenkte at, oh, perfekt til sminkekoster eller noe sånt nå, og jeg bare elsker de fargene sammen. Jeg synes de fargene var utrolig fine. 35 kroner. Ja da. De har også masse filmer og sånne ting, så jeg fant meg to DVD'er som jeg kjøpte meg. De kostet 15 kroner stykket. Eller den ene tror jeg vi faktisk fikk 70% på, fordi den hadde sånn hemmelig nummer. Det der lykkenummeret som gjør at du får rabatt. Jeg kjøpte meg Bounty Hunter, som er en film med Gerard Butler og Jennifer Aniston. Den her har jeg sett, men jeg synes den er veldig fin. Jeg har faktisk ikke sett den. Har du ikke? Nei. Hvorfor har jeg sett den da? Og så fikk jeg første sesongen av Happy Endings, en serie som jeg har lest mye om, og som jeg har sett mye klipp og bilder og sånt fra, men jeg har aldri sett på en sånn fast. Han fikk jo veldig mye skryt da. Ja, så jeg tenkte at da kjøper jeg første sesongen for 15 kroner, og så kan jeg se på den, og hvis ikke jeg liker den, så er det ikke krise. Jeg fant meg to bøker. Den første jeg fant, og mange kan kanskje si at hva i alle dager skal du med den her, du er jo lommekjent. Men det er en sånn, hva heter det, The Rough Guide to London. Nå sa jeg London, veldig britisk. Men det er sånn som skjer. Det her er da bare en sånn reiseguide-ting, men det er ikke så mye bilder, det er veldig mye tekst. Og den kostet 29 kroner, men det som jeg synes var litt fint da, var faktisk teksten. Og da kan jeg på en måte lese litt, du har litt kart og sånn baki her, men da kan jeg lese litt om de forskjellige stedene. Ja, jeg er ganske kjent i London, men det er jo fortsatt ting jeg har lyst til å lære om, og det var det jeg håper da at denne boka her kan gjøre. Den siste boka kostet 19 kroner, og så fort jeg så den, så var jeg litt sånn... Dere kan hende dere synes det blir litt sånn dumt, men jeg tok med meg den her. Det er Tenk deg glad av David D. Burns, MD. Og det er en sånn, man kan jo kalle det en sånn selvhjelpsbok på en måte da. Men det er da for eksempel befri deg selv fra frykt, fobier og panikkanfall. Jeg er ganske stresset oppe i hodet mitt for tida, og jeg merker det at angsten min har vært litt sånn på høyspenn innimellom. Så jeg tenkte det at for 19 kroner så kan det jo faktisk hende det hjelper. Jeg skal være første til å si det at jeg har ikke veldig stor tro på det at jeg kan bli kvitt sånne ting som det, bare lese om det. Men jeg tenkte det at man kan jo... Det er lov til å prøve. Det er lov til å prøve. Det var det vi kjøpte på Fretex. Gi dere videoen her en tommel opp hvis dere liker innkjøpsvideoer eller Fretex. Vi er veldig glad i Fretex, og jeg er veldig glad for at vi har Fretex bare liksom sånn to steinkast unna hjemme. Det er veldig kjekt. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!